menighet och kyrka. Jag tänkte jag skulle dela ett litet ord för vi släpper på han Erlend. Ja. Du, det här lilla ordet tid. Bittelitet ord, tid. Det rör oss allesammans. Vi säger vi har icke tid. Eller vi säger vi får se när tid är skäm. Tid. Är du under 18 år här idag? Så är tiden lång. Åh, må jag snart bli 18 år. Låt det gå fort till jag blir 18 år. Och börjar du närma dig 60 liksom. Så vill du att tiden ska vara lång. Inte gå så fort nu. Jag blir snart 60, 70, 80, 90. Tid är något som rör oss, sant? Tid har vi lika mycket av allesammans. Och vi förvaltar tiden vår allesammans. Men vem är det som har gett oss tid? Vem skapade natt och dag? Vem gav oss årstiderna? Nu kommer sommaren. Härlig. Gud gav oss tid. Han är i tiden. Han beväger sig i historien. Han är den som låt oss födas. Han är den som en gång ska låta oss dö. Det är något vi inte är herre över. Gud har kontroll på tid i ditt och mitt liv. Och det är evigt. Det är evigt. Är inte det fantastiskt? Vi har all tid i världen. Vi har ju tid. Låt oss tänka positivt om tid och låt oss förvalta vår tid. Jesus är igår och idag och till evig tid densamme. Han förändrar sig icke. Men våra tider och stunder skifter. Vi må tåla tider av omskiftningar i våra liv. Och så säger förkynnaren att det är en tid för allt. Det är en tid under himmelen. Det är en aktivitet under himmelen. En aktivitet över ditt liv, över våras liv. En tid. Och allt är gjort vackert för sin tid. Allt är gjort vackert för sin tid. Så det att följa Gud i tiden, vi snackar om att vi var modiga nu. Och kanske, eller vi säger ja till att komma hit. Tider och stunder skiftar för Frank och Ingrid, för dig, för oss, för kyrka, för världen. Vi har levt en orolig tid i världen. Gud har kontroll. Tid är ett spännande ord och Gud är i det. Så jag vill uppmuntra dig, och det var det Trond Inge sa, när Jesus kommer in så förändras allt. Låt oss säga det sånt då. Det var det du började med. Du var ju så fin idag när du läste den sången där. Och när Jesus kommer in i din tid så förändras allt. Det fanns en tid, vittnesbördet vi hört det här. Det blev tid för henne att gå på bibelskola. Det är en tid för dig att ta upp något av det som är tappt. Något av det som framtiden bringar. Det är en tid för dig att trö ut. Det är en tid för dig att vara modig. Det är en tid för dig att göra något som Gud lägger på dig. Jag vill uppmuntra dig med ett litet ord till slut. Jesaja 33 och vers 6. Det kände jag på. Och där står det. Det ska komma trygga tider för dig. En fyllda av frälse, av visdom och kunskap. Det ska komma trygga tider för oss. Det ska komma trygga tider fyllda av frälse, visdom och kunskap. Ska vi ta med oss det? För ditt liv, trygga tider. Gud har trygga tider. Erlend, är du klar till att preka? Vad ska du få lov till att göra det? Fantastiskt att möta er. Och vi känner någon här, men vi känner slettes inte alla. Gott att möta er och se er. Och vi hör mycket gott om Betel. Det har vi gjort i många år. Jag har aldrig varit i det här huset. Jag har aldrig mött menigheten. Vet du vad, Erlend? Vi sa ja till att komma utan att se huset. Det är att köpa hus usett. Det är icke lurt.
Så vi skulle jo vært der. Jeg har aldri vært på en gudstjeneste her. Jeg har aldri vært nesten i lokalet her. Og jeg sa ja. Annika, da kan jeg fortelle nå at når jeg var 19 år, så sto jeg omtrent her. Sto jeg på slutten av et ungdomsmøte og ble åndstøpt. Så bra. Og jeg husker han som ba for meg, han sa, du har det, sånn. Du har det. Så, men du, vi veldig glad for at vi fikk lov å komme på audition her. Nå finnes det en bøssknapp under hvert sete, så liksom etter hvert som vi preker her nå, så kan de egentlig stemme oss inn eller ut. Nei da. Vi har tullet litt med det, og Trondinge sier, nei, det ikke det. Jo, det det, sier jeg, vet du. Det et såkalt fesjå, eller en prøvepreken. Og så, nei da. Vi veldig glad for å komme hit. Jeg har da vært her før, og så kjenner vi mange folk. Jeg har vært på Bibelskolen og delt noen ganger også, så vi har absolutt vært i huset, i hvert fall jeg da. Jeg vet ikke om vi skal være helt ærlige, og det skal vi jo være i kirka. Er det noen som allerede har klødd seg litt i håret og lurt på hva er en equalizer? Hvis vi skal være helt ærlige, altså frimodig opp meg i hånd nå. Hvor mange som lurer på hva er en equalizer? Skal Jesus begynne med det og noe? Og så må vi snu den litt da. Ok, for så hvor mange er liksom, ja nei, det vet jeg. Kom igjen. Så her ja, vi har liksom, å nei, en equalizer, ja det er noe. Du, altså i hvert fall de som er litt på hi-fi, altså på lyd og på sånne ting, de vet gjerne hva en equalizer er. For en equalizer, det er noe spaker du kan stille opp og ned egentlig. Og så er det sånn at du kan lage det, du kan jamstille lydbildet. Bass mellom tone og diskant kan du liksom få til å passe perfekt. Og så vet du at ungdommer, når de kjøper seg en ny bil og får inn en litt feit høytaler, så går de inn på equalizeren, og så tar de bassen helt opp. Og da når du kjører forbi, så hører du bare boom, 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 boom. Og så tenker du, kjære til stakkars folk. Det er flere enn meg som har tenkt det. Er det noen som har satt det på og tenkt, stakkars folk? Ja, det er. Men ordet equalizer, det betyr faktisk en jevnstiller. Og jeg vet ikke om du noen gang har opplevd det at du har kommet inn, du er kanskje invitert på et selskap eller hjem til noen, eller du er inn i en eller annen sammenheng, og så når du kommer dit, så merker du at du har ikke fått med deg hva var dresskoden. Har du noen som har opplevd det? Egentlig at du har liksom, hvorfor går alle andre i jeans, og der kommer du i dress, eller med, altså, er det noen som har, du, sant? Og umiddelbart så kjenner du liksom de her blikka som et eller annet som setter på plass enten over eller under, hva tror du at du er, eller åja, kommer det sånne hit og liksom litt sånn nedverdigende. Vi har i hvert fall en evne som mennesker å plassere hverandre. Og vi plasserer fort hverandre ut ifra hierarkier eller ulike settinger som plasserer vi oss selv. Bibelen har selv en historie om det her. Når Jesus forteller om denne flotte fariseren som stilte seg opp i tempelet, og så ba han som sier, jeg takker deg Gud for at jeg ikke er sånn som han der. Plasserte seg tydelig over et annet menneske, og gjorde seg selv viktigere innenfor Gud enn andre mennesker. Men Jesus, han er vår equalizer, han er vår jevnstiller, han er den som på en måte klær oss naken og stiller oss mennesker sammen foran seg, og så er vi på en måte, når vi er foran han, da er vi ingenting annet enn mennesker. Da er vi ingenting annet enn mennesker. Når profeten beskriver Johannes døperen, eller den som skal komme, så sier Johannes, eller så sier profet Jesajas det sånn. Hør, det er en som roper, rydd i ørkenen en vei for Herren. Gjør i ødemarka en jevn vei for vår Gud.
Hver dal skal heves, og hvert fjell og hver haug skal senkes. Det bakkete skal bli til slette, og hamrene til flatt land. Herrens herlighet skal åpenbares, og alt kjød skal sammen se at Herrens munn har talt. En farbar vei for vår Gud, står det. Sant? En jevn og en farbar vei for vår Gud. Altså, jeg tenker at det her bibelverset handler ikke om at Gud er vårt, liksom, han har begynt som landskapsarkitekt. Og så er han litt misfornøyd når det ble litt ujevnt. Han blir jo helt forvirret hvis han kommer på Nordvestlandet, sant? Høye fjell og djupe daler. Det her handler om oss mennesker. Det handler om at en farbar vei for Gud, det er når det som er nedbøyd blir oppreist, og når det som er hovmodig blir jekka ned. Det er når vi mennesker lar Guds ånd få lov å jamstille oss, lar oss få lov å bli løftet opp ved hans ånd, lar oss få lov å kjenne det at han løfter meg opp til verdighet, han løfter meg opp, han gir meg oppreisning, han berører meg på en sånn måte at jeg blir oppreist. Men er det ikke også vakkert at Gud berører meg når jeg er oppblåst? Når jeg hever meg selv opp, når jeg på en måte er der at jeg ønsker på en måte å ta meg selv til rette og si at jeg er faktisk noe jeg er på en måte, så er Guds ånd der, så sier han, kom ned litt. Det er mye mer behagelig for deg å komme ned litt. Du trenger ikke å være stor i deg selv. Du kan få lov å være et menneske. Og når Gud på en måte løfter den ene opp og jekker den andre ned for at det skal bli en farbar vei for hans ånd, og for det han ønsker å gjøre, så er det ikke sånn at han samler oss på et dårlig gjennomsnitt, liksom. Og nå liksom får vi noen ned her, og så får vi noen opp, og så blir det liksom sånn. Så blir jeg, da er jeg greit. Hæ? Men han løfter oss opp til nye høyder, alle sammen. Og så står det til og med i Efeserbrevet, står det at vi er til og med gjort lik med det himmelske. Tenk på det. Så i hassin, at han drar oss ned, og at han løfter oss opp, så gjøres vi samtidig lik med det himmelske. Er ikke det fint? Paulus, han hadde grunn til å rose seg. Paulus var en mann som hadde åpenbaringer. Men han beskriver sine egne åpenbaringer på denne måten at jeg vil ikke rose meg av det. Jeg vil ikke rose meg av at jeg har sett ting eller at jeg har opplevd ting. For litt sånn kan jo kulturen vår bli også i åndelige sammenhenger. Det at på en måte vi får litt stjerne i margen hvis vi har opplevd og kan skilte med eller kan komme noen vitnesbyrd og så kan vi liksom... Er det noen som har vært der? Jeg har kjent på det liksom at wow, ja, nå er jeg sånn åndelig stjerne da. Ingen av dere, nei. Det var fint. Det var bare jeg som har hatt sånne tanker. Nei, sånn er det. Men Paulus, han sier til og med at han har bedt til Gud 3 ganger om at Gud skal ta bort noe i livet som er oppleves som slitsomt. Noe som oppleves som vanskelig. Han beskriver det selv som en torn i kjødet. Han har spurt Gud 3 ganger, kan du ikke ta bort det her? Det er et eller annet i mitt liv som gjør at jeg ikke føler meg helt på topp. Jeg klarer ikke helt å være den jeg skal være. Og jeg klarer ikke, jeg ønsker liksom, det her er liksom litt sånn failure i hele bildet her. Sant? Og så bedte Gud 3 ganger og sier Gud at, du vet det nå, Paulus, min nåde er nok for det. Du trenger å være i en posisjon der du er avhengig av min nåde. Du trenger å kjenne at det er ikke du selv, vet du, Paulus. Du har store åpenbaringer, du har sett mange ting, og jeg har brukt det kraftig, ikke sant? Men det handler ikke om det, vet du. Det handler om at min nåde får lov å få rom i det, og at min nåde får lov å berøre på en sånn måte at det er som blir synlig. Og så sier Paulus, derfor vil jeg helst rose meg av min skrøpelighet, for at Kristi kraft kan få bo i meg. Og det er noe som er vakkert når du og jeg lar det være sånn oss imellom også. Men den bror, står det i Jakobs brev,
som lever I ringe kår, skal rose seg av hvor høyt han satt, og den rike av sin fornedrelse. Det litt spesielle ord, ikke? Det noe med på en måte at, vet du, I Gud så vi jamstilt. I Gud så vi på en måte satt ved siden av hverandre, som mennesker, for at vi kan få lov å være en del av det Gud bygger. Og hvis vi skal ta equalizer-verset nummer 1 I hele boka, så skal vi få lov å være med noe til Galaterbrevet, og der et vakkert vers. Klarer jeg å lese det som står? Der jo ikke verst, altså. Alle dere Guds barn ved troen på Kristus Jesus. Hæ? Alle vi Guds barn ved troen på Kristus Jesus. Og hvis vi skal våge å dra den enda lenger, alle mennesker skapt som et bilde av Gud, en avbildning av Gud. Alle mennesker skapt I Guds bilde. Hæ? Å nei, jeg lurer nå på han naboen min, ja. Jeg ikke sikker på han, nei, for at han litt av en fyr. Du kjenner ikke han, du. Alle mennesker, tenk på det at det finnes ikke ett menneske I Trondheim by som du ser I Trondheim by som ikke skapt som en avbildning av Gud. Som ikke dypest sett bærer et kall om å gjenspeile sin skaper. Om å på en måte stråle hans herlighet. Det Guds tanke for alle mennesker. Det finnes ingen mennesker I Trondheim by som ikke elsket av Gud. Som ikke Gud lengter etter å berøre på en sånn måte at hans nåde kan få lov å bli nok. Og løfte dem opp. Eller jekke dem ned. Til å bli det Gud ønsker. Wow! Vi alle hans barn. For dere, så mange som døpt til Kristus, har ikledd dere Kristus. Her det ikke jøde eller greker. Her det ikke trell eller fri. Her det ikke kvinne eller mann. Mann eller kvinne. For dere alle en I Kristus Jesus. Og hører dere Kristus til, da dere Abrahams ett og arvinger ifølge løftet. Det skjer noe med alle menneskelige hierarkier I Jesus. Når vi kler naken, så står vi alle framfor han som mennesker, og alle står der like avhengig av hans nåde, like avhengig av at han den som berører oss. Han den som berører oss. Betel Trondheim en pinsemenighet. I 1906 så falt den hellige ånd I Azusa Street. På en liten forsamling der, en afroamerikaner som heter William Seymour, sto og forkynte, han var en del av en hellighetsbevegelse, som forkynte om den hellige ånd og om tungetale og ting som på en måte var ukjent for mange. Og den hellige ånd falt. Og det skapes ny historie, og pinsevekkelsen startet I Azusa Street, og den startet med en brokatt forsamling. Med fattig, rik, med afroamerikaner og hvit amerikaner sammen. Så fall den hellige ånd på den forsamlingen, og så utøser Gud sin kraft over den forsamlingen på en ny måte. Hvorfor fall den hellige ånd? På en sånn forsamling. Hvorfor faller den hellige ånd på en forsamling? Hvorfor ikke på en finpyntet forsamling av litt likesinnet? Ser de at det noe den hellige ånd vil her? Han vil forskjellighet. Han vil at vi ikke skal på en måte båsette hverandre. Han vil at vi skal tenke det at vi passer faktisk sammen med alle mennesker. Ja, men dem og dem passer ikke inn I vår kirke, eller den og den. Nei, å nei, uff. Det skulle tatt seg ut. Så setter vi mennesker I bås, og så på en måte setter vi oss selv I bås,
Och så skapar vi något som inte Guds ånd skapar. Men i Azusa Street så faller den helige ånd på en församling som är brokat, som är forskjellig, som representerar en diversitet. Det är liksom, wow! Det faller den helige ånd på. Och efter vart så får vi behov för att sätta hela system igen. Och så får vi behov för att båsätta. Och så ser vi också pinseväckelsen i USA. Som plötsligt börjar att dela upp. Och så plötsligt börjar att få svarta menigheter, vita menigheter. Men det är något härligt. Vet du vad jag säger när jag säger om Betel? När jag är lite sån, jag blir kallt som pastor till Betel. Vet du? Liksom över 30 nationer. Är det samma eller? Jag säger det, vet du. Du är där då och så är det liksom här. Och det är något, för det är gott. Det är gott att tänka att det är sån det ska vara. Det ska vara så att det är många nationer, att det är rum, att det är plats. Och den helige ande fall på det. Och som om det bara var något som var på Jesusa Street. Hur var det på pinsefestens dag? Hur var det på pinsefestens dag? Apostlenes gärningar, det går säkert i sur för han som sitter på... Här är gängen från Azusa Street, ja. Fantastisk. Där är han, vet du, stilt upp. Apostlenes gärningar, jag vet inte om du har det en gång på skärmen din, men Apostlenes gärningar 2. Hör här vad det står. Har jag ett kapitel här från vers 5 till 11, men jag ska inte ta med allt. Vi, partere och medere, elamitter, vi som bor i Mesopotamia, Judea och Kappadokia, Pontus och Asia, Frygia, Pamfylia, Egypt och områdena i Libya mot Kyrene, och vi tillresande från Roma, både jöder och tillhängare av jödernas tro, kretere och arabere. Vi hörte dem tala Guds stora gärningar på vårt eget språk. När den helige anfall så berör han människa på tvärs. Så berör han människa på tvärs av vad vi är. Av vår status, på tvärs av vår samhällsposition. Och det är något ved den helige ande. För den helige ande, han tolker inte ting utifrån våra förutfatta meningar. Den helige ande tolker inte ting utifrån kön eller utifrån etnicitet. Han placerar inte människa utifrån rikdom eller hur det är liksom. Vi gör det. Men den helige ande gör inte det. Det är nog med den helige ande, när han kommer så hör vi alla Guds stora gärningar på vårt eget språk. Vi igenkänner att oj, här är det rum för mig. Här är någon som talar ett språk som träffar mig. Där är jag i livet mitt. Så träffar jag. Någon gång ser vi sån, som kristna, och det har varit starkt, vet du, hvis Kjell Inge Røkke har blivit frälst. Det har varit starkt. Någon som igenkänner. Ja, vi måste be för Kjell Inge Røkke liksom, att han blir frälst. Vi är lite rar. Hä? Kan se forskjellen på om han blir frälst och någon andra blir frälst? Ja, men tänk för ett vittnesbörd då. Vart människa som blir berört av Guds kärlek är ett vittnesbörd. Och vi måste skatte människa sånt som onden skatte människa. För onden önskar att beröra på tvärs. Och han gör det. Och när ting tolkas vid onden, så skapar det alltid förståelse. Det är när vi börjar tolka ting på mänsklig vis att vi skapar distans. När vi tolkar ting efter onden, låt hjärtat vara öppen, låt kärleken vara det som blir filtret. Då skapas det förståelse. Vi lar ikke skepsis, fordommer eller frykt være vår tolk. Men vi må la ånden være vår tolk.
sånn at vi kan ta imot det som Gud også har for oss. Jeg har et vers til jeg tenkte jeg skulle ta med, ifra Jeremias. Så sier Herren, den vise skal ikke rose seg av sin visdom, den sterke skal ikke rose seg av sin styrke, og den rike skal ikke rose seg av sin rikdom. Men den som vil rose seg, la ham rose seg av at han er forstandig og kjenner meg, at jeg er Herren, og gjør miskunn, rett og rettferdighet på jorden. For i det har jeg velbehag, sier Herren. Han har velbehag i at han får æren, han får opphøyes, han får lov å bringes pris. Jeg har lyst til å avslutte med å takke Jesus. Takk, Herre, for din godhet over hver enkelt av oss. Takk deg for din nåde over oss. Og vi trenger din nåde som art, egentlig. Så trenger vi din nåde til at vi kan få lov å ta imot av din godhet. At vi kan få lov å ta imot av det som du har forberedt for oss. Og så trenger vi også å kunne ta imot ditt sinnelag, dine tanker for mennesker rundt oss. Sånn at vi ser mennesker sånn som du ser dem, Herre. Sånn at våre forutfatta meninger blir stilt til sides. Og så blir det din ånd og din kjærlighet, Herre, som hjelper oss, Herre. Takk at du tar ned det som er stolt i oss, det som ikke er sunt for oss, det som opphøyer oss, det som stiller oss over andre mennesker, det tar du ned, Herre. Og så takker jeg også at du er den som reiser det som er nedbøyd, det som er kua, det som ikke bærer frimodighet med seg i dag. Takk at du tar det, og så reiser du det opp, Herre. Takker for at du berører oss, Hellige Ånd. Og jeg ber om det nå. Kom, Hellige Ånd. Du kjenner hver enkelt. Du kjenner hver enkelt av oss. Du vet hvor vi er. Du kjenner den som er nedbøyd. Du kjenner den som kanskje har litt for mye av seg selv. Du kjenner oss alle sammen. Og så kommer ikke du å fordømme oss, men du kommer bare å vise oss din nåde. Og så får vi lov å bli et forenet folk på tvers av de her skillelinjene som vi gjerne setter opp imellom hverandre. Takk er det, Hellige Ånd, for du skaper noe nytt, Herre. For at du bare bringer ved din ånd, så bare bringer du enhet. I Jesu Kristi navn. Takke deg for det, Herre. Takke deg for din nåde i Jesu navn. Amen. Amen.